Velkommen, folkens, til mer Minecraft Story Mode. Jeg et par dager forsinket, men det håper jeg går bra. Det har vært litt andre ting å tenke på og jobbe med i det siste, så jeg rakk ikke å sette meg ned med Minecraft Story Mode før nå. Dette som sagt episode 3 av det spillet her. Episode 3 av 5 eller 6, er det 5? Det kan vi sjekke, jeg har det oppe, vet du, så kan sjekke det her. Episode 4 Block in the Hard Place, og så Order Up, det siste. Ok. Så da vi... Med episode 3 så vi på en måte halvveis. I den grad du kan være halvveis av 5. Så det! Jeg kan jo, før jeg begynner, jeg skal begynne. Jeg lover at jeg skal begynne, men før jeg begynner så tenkte jeg kunne ta litt... Tenkte jeg kunne ta litt status på hva jeg syns forløpig. Og jeg liker jo spillet veldig godt. Jeg syns det er veldig sånn, det er veldig god stemning i det. Det er veldig... koselig, morsomt og litt spennende. Men samtidig så synes jeg det litt sånn tamt. Det kan ha noe å gjøre med at jeg nettopp har spilt Life is Strange og Game of Thrones, som lignende spill, som bare som har en mye mer compelling historie. Så sammenlignet med det så føles jo Minecraft Story Mode kanskje litt sånn litt labert i forhold. Men det kan for all del fortsatt ta seg opp, så jeg har lyst til å fortsette å spille det. Jeg har lyst til å se hvordan det hele ender. Men ja, fortell meg gjerne også hva dere syns. Det vi kan alle være anmeldere hvis vi vil, på en måte. Så ja, jeg er litt lunken, men foreløpig fortsatt ganske positiv. Da setter vi i gang. Let's go! Previously on Minecraft Story. Everything went to hell. Den er litt kul, den witheren der, ass. Jeg håper det kommer en Minecraft update. Med dem. Every challenge. Yes. Lucas. Det var en rar setning å bare avslutte. Der ja. Fortsatt en rar setning. There is a gift. Der ja. Ja. When revered heroes are lost. Vi valgte jo å redde Petra. Jeg vet ikke om det var We find new ones in our friends. Riktig valg. Men jeg kan When faced with a mind-bending problem, we find a way to rise to the occasion. Så der, ja. And when our band of unlikely adventurers are tasked with saving the world from the coming storm, they will bring together the bravest and the brightest to stop it. De folka som bare krangler. Finding the last and most elusive member of the Order of the Stone and his legendary Formidabomb would prove their most perilous mission yet. Oi, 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 oi. Det var en fin weekend. For some would rather our hero's story end here. Shutting the door on their adventure forever. But like all doors, when one closes, another is bound to open. Yes. Det lenge nok siden til at jeg ikke husker alle detaljene av det som har skjedd, men det meste... Oi! Ja, stemmer det, det var sånn slow motion. You won't get away with this. Det var basically tre måter å si akkurat samme på, men ok. Watch it! Out of the way! Yeah, yeah. Everyone okay? Everyone okay? I felt all of that. That was one heck of a landing, Axel. He mostly used his face. All right. You need to find Soren. Yeah. I still can't figure out how Ivor made the door close. Maybe we should focus more on the Wither bit. That's basically what I said. Guys. Some zombie bites. Maybe it was a pressure plate. You don't look so good. Thanks, man. I didn't mean it like that. I know.
look at this. I'm not trying to freak you out, but I'm a little bit freaked out right now. Oh shit. She's gonna turn. It's starting to feel stiff. And my vision's all jittery. You're gonna be fine. It's really painful. It'll pass. Let's hope so. If it becomes more of a thing, I'll tell everyone. It's kind of a thing. Let me do it. Du burde egentlig si det. Før du plutselig bare... Hey guys, I have an idea. Okay. Magnus, help! Er det en idé? Well, all right, but I have another idea. Is it yelling for Illegard? Well, not anymore. Look, they aren't coming back. Godt forsøk. We have no idea where they are. They won't abandon us. They couldn't abandon us if they wanted to. De er jo litt oppløse, men... As long as we have... This! Flint and steel? I don't get it. It's not... That's not what I meant to pull out. Hold on. This! Den, ja. Hey, yeah, hey. Veldig bra. Looks like it might be broken. Here, let me see it. Hvorfor ikke? Maybe you're just holding it wrong. What's your problem? What? I just want to see it. Hvorfor får ikke han det å se? Not if you can't get it to work. It's working fine. Ja, men... Hvorfor var det et problem? Soren! Find him, Jesse. Maybe he can help us. Okay, let's find Sauron. Follow the white glow. Also rabbit. Jeg skjønner ikke hvorfor skal vi plutselig krangle med han. Han ville jo bare se han. Det var rart. This is the spot. It has to be. Maybe. This is definitely it. Get ready to dig, people. Who knows how far down that goes? We might end up digging until we hit bedrock. Guys, we're not really equipped for this. Anyone else have a better plan? Jesse's talking to you, Lucas. I know. I just need it. Hi, gal! Yeah. That was the most useful thing I've done in the whole series. But okay. Så det er ikke verre enn å punche trær, eller punche the ground i dette tilfellet, så det er ikke noe problem. Kommer dette til å ta en morbid vending nå? Bare finne masse lik. Der, vet du. Det er ikke noe stress. Er vi cool? Det er en hole! Does that mean we're cool? I'll find out! Ja. I guess that makes sense. You dig, you get a hole. I'm not sure why I expected anything else. Vi hopper ned. That was my point. Jeg har ikke lyst til å miste Elziamilet. Oi. Det var masse flaggemus. It's dark, but other than that, we're okay. Heading down. Oh. Don't look up. I've got to work up the nerve. Wait! You have to say that now? Something's not right. Ah! Why are we screaming? Who? Men de er jo ikke farlige, de her i det. Get away! Det ordner seg, det er bare søte... They touch me! Søte små kaniner med vinger. Eller noe? Okay, all right. It's safe now. Jeg ordner seg, Ruben. Jeg passer på deg. Everyone okay? I just slipped. What's that smell? Just breathe through your mouth. Axel already does that. Hey. Let's get out of here. Let's go.
Skal vi til The End? Er det det som er... Stay close, boy. Er dette her et stronghold? Det er i så fall... Jeg er litt imponert over at vi liksom i løpet av tre episoder i så fall har vært i The Nether og The End allerede. Ikke de har spart på det, liksom. Det, oi, ja, dette her var noe annet. Hvis ikke det kommer til en update til Stronghold som ikke jeg har fått med meg, så er dette noe litt annet. Wow. We have to get out of here! What? We have to get out of here! We just got here. You don't understand. What? This is a grinder! They're meant to kill monsters. Trouble is, they can't tell the difference between monsters and people. What's a grinder doing down here? Not just any grinder. This is the craziest one I've ever seen. It has to be Soren's. Uff da. Dette er ting jeg aldri har vært god nok til å bygge. Oi! Creepers! Jeg tror ikke det er sånn de vanligvis funker, er det det? Men ok, anyway. There's no need to start being correct. Oi! Brap! Ah! Brap! Oi, sånn! Skulle det skje? Ja, vi kan åpne, det er god plan. Bare... He is. He's right. Oh. Nei! Nei! Hva er meningen å catche den? Oh god. Nei, men i... Vi så griefa grinderen til han så den, altså. The amulet. Yes. Wait! Are you gonna jump? You're going to jump, aren't you? Jumping is the easy part. It's the landing that's hard. Yeah. Floating text. Bare slapp av en creeper. This one's mine. Yeah. Whoa. Just been revoked. Oh. Jesse, get down. Oh. Oh. Quick time. Who wants more? You're asking for more? Vet du hva læreren sier på Creeper-skolen? Følg Jesse! Med! Fletta gjør vi bare en gang! Hey, er det quick time? Yeah! Hey, bonehead! I'm talking to you! Any time now, Jesse! I got a skeleton of whoop-ass coming your way! Work yourself down to the bone. Another skeleton-related Undertale stolen punch. Yeah. Jeg liker ikke helt de lydene de edderkoppene der langt. Det er ikke helt kult. Hold on! Det var så bra. Hei, Ruben! Ruben, wait up! Oh, Jesus! Yeah.
Oi. Nei, Ruben, ikke kom hit. Jesse, incoming! Oh, but... På gjennomgående er Grindline til annen min, ass. Oi. Oh, that hurt. The amulet, it's over there. Uh-oh. Oh, nei! Oh. Nei, vi må hjelpe Ruben. Got to help them. Well, what about the amulet? You get it. I'm coming, Ruben! Get away from my pig! Nobody hurt my pig! Got it! Jesse, behind you. Mother dick. No. Oi. Nå er det Mission Impossible time. Eller sånn. Eller det. Oh. Yeah. Det gikk jo som oi sånn. Det er heller ikke en ting som edderkopper kan gjøre. Æsj, æsj, æsj. Hadam. Nei! Nei! Ruben! Ah! Ja, ja. Navner vi vel i skattekammeret til Mystery Man. Yeah, Ruben! Det er bra. Det er vet. Det er det skjer. Da må vi nesten fortsette i neste episode. Takk for meg, og ha det bra! Do, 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 subscribe!